tre dager gammel Sprite. Tingen er nå at jeg fikk en liten kommentar på YouTube om at man kan slå bossen på en litt annen måte. Eller, man skal slå bossen på en annen måte. Og det er det at man trenger visst nok ikke fjerne alle tenner på den, sånn som jeg trodde. Det man skal bare kunne gjøre er å fjerne så mange tenner du selv vil, og så skal du skyte en pil inn i munnen på den. Stemmer det? Ok. Ok. Ja. Kan jeg få fyr på pila? Det kan jeg. Come on, man. Wake the fuck up. Du må ta jakkjernen din. Ja, stemmer. Ok, så jeg må også passe meg for den der jævla isklumpen. Ok, det var nesten. Oi, oi, det var nesten. Det som er litt morsomt er at jeg vet jo ikke om det går. Jeg har bare hørt at det skal gå. Jeg har ikke fått det bekreftet fra noen. Så dette kan bli lettere spennende. Timing er ikke lett. Ok, greit. Jeg kjenner at jeg blir sint. Ok, prøv en gang til. Jeg kjenner at jeg blir skikkelig sint. jeg vil ikke være sint. Men samtidig så koser jeg meg da. Det er en sånn sær, merkelig blanding. Som jeg bare smiler. Jeg bare smiler, ja. jeg bare smiler. Sånn. Nei! Jeg vil ha pila mi! Pil! Få pil! Takk. Jeg hater godt spildesign. fy faen. Nå skal du dø. Akkurat den følelsen har! Den er veldig god. Skyter jeg kjeften en gang til. Skyter jeg kjeften. Wow, den følelsen her, den har jeg lengtet lenge etter. Hvor er neste boss? Her var neste boss. Ok, hva skjer her? Hey buddy, hør nå. Alt kommer til å gå bra. Du må se på de positive tingene. For eksempel, se på hula di. Se på hula di. Den er fin. Hvor mye betaler du leie? 4000. Jeg vet ikke hvor mange kvadratmeter er det her da. Ikke sant? Hvis du skulle ha den kvadratmeteren her i Oslo, lett 12000 kroner. Du må se på de positive tingene. Du har fisk. Ja, død fisk, men du har fortsatt fisk. Fisk er fisk. Du har tre fisk. Ok, tre fisk er ikke så mye da, men... Du har fire fisk faktisk. Du har fire fisk. Tenk på det. Du har masse snø. Alt er bra. Hey buddy! Oi, nei, jeg vil ikke leke, oi da, ok. Det er en av de kuleste tingene med hele spillet, å rulle ned trapper. Oi! Nei! Ok, det er et eller annet med ræva. Det må være noe med ræva hans. But that is though, but that is! Clockwise, you bitch. Bra. Once more. Jeg har en liten følelse av at jeg kommer til å daue ganske mange ganger på den driten her. Ok, bra. Kjempe... herregud, tuller du? Vi prøver en gang til. Oi. Se på den filen. Gud. Wiggle. Diddle dip bim bim. Wiggle. Diddle dip bim bim. I have defeated the boss. I neste episode slåss jeg mot bossen. Men først.